det sa jeg aldri. Umiddelbart, sa du da. Ja, nei, men du kan få dråper, men du kan jo få netthinneløsning da. Det er bonde i går. Er det bonde? Du ser borti der hvor geitene er. Er det han gamlingen til? Ja, jeg tror det er gamlingen. Det er bonde, ja. Han kan jo ikke... Et ord. Han kan ikke et ord, ikke sant? Nei, han kan ikke norsk. Han prater sammen, vet du. Jeg prater norsk. Litt salte. Kjempegod, så jeg tar en halv drink. Liker du det? Ja. Ja, da kjøper jeg den. Men, ja. Dette er jo 10 minutter, jeg ser. Jo, var ikke de vi snakket på i sted da? Jo. Jo, det går jo an å smake. Hør på meg! Hører du henne for deg? Og da sto vi og pekte. Ja, den var stilig. Det var stilig. Hvordan vi måtte drikke. I den der utreklingen her skal vi gi og spise. Der hvor det gjør blomsten her. Går det vei her da? Ja, går det vei her? Går det vei her da? Satser på at det ikke kommer noen imot deg nå, skjønner jeg. Nei, ja, ja. Oi, oi, oi. Mobil er greier, vet du. Å, hei, ja. Det kan skjeve her da. Ja. Men nå er vi vel inne på privat grunn. Det kan man tenke. Se på, er det ikke bogen din da?